Och varsågod. Tack. Vi måste ge paket. Tack. Oslohavn, 50 soldater på vakt om natten, 2 om dagen. Hvorfor har vi ikke den? 2 om dagen er ikke. 100 om dagen. Takk. Og varsågod. Hvem var det fra Hovedsetter? Landingsveien 7, vet du det? Gir den her til bakermester Harebus. Sorry. Den måtte gå. Den måtte komme. Disse håpløse terroristaksjonene tjener ingen ansikt. I'm sorry. It's all right. The fuck? Jeg ser at du går inn for å prøve. Ta den. Sorry. Velkommen igjen. Takk. Gå inn nå! Båten. Faen, vi glemmer båten. Max. Hva står tikken for? Ida Nicoline. Det er jævla rart navn. Kjøp på. Ja. Ida Nicoline Li Lindbrekke Bernardes. Fy faen. Sorry. Jeg tok ikke du var frivillig til Finland. Var det kult?